Linnemeister er i gang med å søke drømmeprinsen på TV, men her er det så absolutt ingen kjære mor. For allerede i den første episoden må Linni kvitte seg med en av de håpefulle frierne. Er du stressa? Litt nervøs. Trenger deg en kos? Kan jeg få det? Åh, jeg vil bare si til deg at du er en av de kuleste typene jeg noensinne har møtt. Og du er så oppegående, og du er så utrolig flott. Og akkurat nå så føler jeg bare at du og jeg kunne blitt så sinnssykt gode venner. Men jeg er her for å prøve å finne en kjæreste. Mm. Før jeg søkte, så jeg kommer ikke med på det programmet uansett. Og så så jeg jo at det er jo ganske kjekke gutter her, som har mye dybde i personligheten og sånn. Og det gjorde meg jo ikke mer sikker på meg selv. Og så skuffet meg litt på speeddaten, så det gjorde at jeg mistet litt interessen for henne faktisk. Det har jeg jo ikke tatt med, tror jeg. Jeg spurte henne, hvis vi kan reise hvor som helst i hele verden, hvor går turen, Lenny? Kielbåten. Og Kielbåten, som hun sa, det var drømmen. Så der og da skjønte du kanskje at dere har litt ulike tanker rundt reising da, som er viktig for deg? Ja, og så snakket jeg med Roy Arne på kvelden og sånne ting, og han foreslo vel egentlig at jeg skulle trekke meg, så sa han nei, jeg gidder ikke å trekke meg. Men vurderte du å trekke deg på noen tidspunkt da? Ja, jeg ville heller bli sendt hjem enn å trekke meg fysisk, men jeg skjønte vel at ikke hun var dame for meg.